Loslobend was het letzte kus. Kvinner bør starte å undersøke brystene sine når de er blitt over 30 år, for eksempel mellom 30 og 35 år. Og da er det lurt å gjøre det rutinemessig, for eksempel hver annen måned. Er man under 50 år, så vil jeg råde kvinnerne til å undersøke seg ca. en uke etter siste menstruasjon. Da er brystet lettest å undersøke, minst hormonpåvirket. Dersom det skjer forandringer hos en ung kvinne, for eksempel at det oppstår små kuler, hevelse, smerte, så vil dette ofte ikke være farlig. Og spesielt smerte i unge kvinnebryst er nesten alltid forårsaket av hormonforandringer. Hvis det kommer melkeaktig væske fra brystvortene, så er det ikke farlig. Hvis man må klemme ut væske, så er det som regel heller ikke farlig. Vi er mest bekymret for den væsken som kommer helt av seg selv, det vi kaller spontan væske, og spesielt hvis den er blodtilvannet. Man må ta på alvor nyoppståtte kuler i brystet. Hudforandringer på bryst, spesielt dersom brystvorten blir forandret eller får eksem eller utslett i brystvorteområdet. Søkk, inndragninger i brystet kan være alvorlig. Sekresjon fra brystvorten, spesielt blodig sekresjon. Kuler i armhuden som ikke forsvinner.